så startet vi med det letteste. Tok en liten MUX fra M51 i en vanlig double starred one. I don't know what to call it. Is it a secret rare even? I don't even know what to call it. It's a G, bro. Så inkluderte jeg også storebroren. I think it's a triple star. Also in the 9. Og så var det ikke så lett å finne så mye Umbreon. Så inkluderte en 10 character rare fra Brilliant. Sjukt fin full art. Og så begynner basically mystery boxen nå. Selv om det her er sikkert en 1000-lapp pluss, så teller jeg det egentlig ikke. Starter med den var min pluss. Kjøpte armen klar og gjør vondt, ass. En mint 9,5 ancient Mew. Have a nice swirl right there. Selger for $100. Litt over en $1,000. Fin eldre promo. Det er helt sjukt at den er 6 år gammel allerede. Men sjukt fin PSA GMNT Pikachu promo. Det er vel en $150 to $160. Så 1500-1600 kroner der allerede. Poké Legend. Det er til også en 2016, 8 år gammel, helt sjukt. SPN EX i Gemini 10. Vel, alt av ting han har fått i boksen så langt er her. Fin liten SPN. Også $150 pluss. Det rimeligste på eBay er $150, last sold er $165, ligger til $200 også, så mellom der et sted. Jeg regner den på 1500 spenn nå. Så inkluderte jeg Black and White, Pikachu promo, en av de mer sjeldne Pikachu promoene jeg eier. Man måtte være med i første klasse turneringen i Black and White. Nei, det er basert på preferansene til Bjørn Erik også, om det skal sies. Du har første klasse promoen, du måtte fullføre den i 2012 for å få promoen. Og så var det Raichu i dag nummer 2. Lærerne ga de ikke alle ut, tydeligvis. Og så vet jeg ikke om du har blir nok til i morgen, Kjetil, forhåpentligvis. Inkluderte en sjukt fin sentrert Van Gogh. Nå vet jeg ikke om du har klart å fange deg en Van Gogh eller ikke. Den der er over en 1000-lapp. Den der tatt jeg 2 lapper før. Og så, wow, relax. Inkluderte jeg, siden du har engelske der. Her er japanske Nintendo Error fra 1998. Står Nintendo i stedet av Nintendo. Over en tusenlapp der også.
Hvis du skal telle her, 1000, 2,5, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg så ikke den dick-swirlen før du fikk en oss. Men en Near Mint pluss OC er faktisk en swirl til der også. Poro Coromio, som er 3-4 lapper alene. Danka den for lett en 8. Og en 7000 kroners mystery box med preferanse på Pikachu, Mew og Eeveelutions. Det var ikke stort Eeveelutions. La med de to. Litt Mew og litt Pikachu. Fikk også åtteren i dag til alle som blir med på mystery-eventene 1, 2 og 3, som blir gjort bort. Jeg vet ikke hvorfor han fikk åtteren, men it's an 8. Bjørn! Fornøyd? Eller vil du ha en refund? Til alle som er her. Fluffy, are you down? Skal vi... Tusen takk for tilliten, Bjørn, til meg. Tusen takk for støtten nå. Det er ikke ofte, med tanke på at det koster meg, jeg betalte sist $450 for en, den var ikke OC, men den var i samme kvalitet, liksom. Og det har ikke blitt spesielt noe rimelige. Må jeg kjøpe noe sånt, så må jeg ut med en $300 til $350 nå, liksom. Det er mye råd. Det har blitt rimeligere å kjøpe de åttere, liksom. Men igjen da, nierne og tierne selger jo for en del. Det der er custom, Kjetil. Du må sende meg privat PM og preferanser, så lager jeg basert på preferanser. Det er ikke noe jeg lager ellers.